Norge, et velstående land som stadig pumper nye oljemilliarder inn i statskassen. Men denne uken har det vært påvist at sjokkerende 8% av Norges befolkning lever under fattigdomsgrensen. I denne sammenhengen venter vi nå på kronprins Haakons appell til den norske presse rundt denne sjokkerende fattigdommen. Ja, nå er dere vel spent på hva jeg skal si. Mine tanker går først og fremst til de rammede. Fattigdom er jo ikke bra for de det gjelder. Fattig betyr at man ikke er rik, at man ikke har penger. Derfor går mine tanker i dag til de som er fattige. Hvilke tiltak mener kronprinsen man må iverksette for å redusere denne fattigdommen? Det er... Denne pressekonferansen er avsluttet. Takk for at dere kom, og lykke til videre. Men hva er din standpunkt til vannet? Vi har ikke tid til flere spørsmål. Du snakket med Ari Behn i kveld. Jeg får spørre Ari Behn nå. Jeg vil spørre Simen Agnetoft her nå. Hei du! Velkommen til oss. Ja, slik bor altså vi. Hyggelig at du kunne ta turen. Jeg er By. Og jeg er Rønning. Og vi syntes det var litt mye stress å dra hjemmefra. Derfor syntes vi det var mye koselig at du kom hit. Ja, det er jo mye mer behagelig også. I hvert fall for oss. Ja, og ikke minst mye mer koselig. Ikke minst mer koselig. Oi, oi, oi. Vi skal kose oss skikkelig, for i dag morges så fikk jeg en video i posten. Dette vet ikke du. Oi. En video fra Marit Larsen. Og så skal dere ikke bare få se hvordan vi har det. Vi skal også hjem til Harald her i sted. Så tenkte jeg at du skulle få lære litt. Velkommen til Typisk Filosofisk. Hiphop på norsk er i skuddet som aldri før. Og vi er med to karer som satser på et skikkelig nasjonalt gjennombrudd. Vi er hiphop-labben Jonas og Sjef 1. Og det er ikke Sjefen, men det er Sjef 1 med en tall. Sjef 1. Og vi skriver alle tekster selv og poser alle beats. Altså, vi er to gutter fra Røya på... Hvor gammel er du nå? 21 eller 22? 22. 22. Det er ikke liksom naturlig for oss å rappe om die-by-shootings og sånne ting. Men det betyr ikke at ikke vi kan rappe om fete ting. Fete ting. Rød av fritidsklubb, vi digger det rått. Rød av fritidsklubb, her er det så godt. Rød av fritidsklubb, her har vi det chill. Rød av fritidsklubb, rød av fritidsklubb. Når skolen stresser meg som faen av det tentamen, spør sjefen meg om jeg vil chill og spille billiard. Men jeg er skikkelig klar, jeg sender et svar. Men skal vi ikke heller gå og låne badminton setter til Jan? Jeg sier hei du, har du røyka bong? Det er jo sesong for å sjekke de digge damene som dasker pingpong. Det er en fyr her som er god på kirong. De har en egen kino der de viser både Mr. Bean og King Kong. Så mye kult der, så mye... Det er mange som spør oss om vi er ironiske. Jeg vet ikke, noen ganger er vi ironiske, noen ganger ikke. Hva liker du å skrive om da? Kjendiser? Nei. Men jeg er fete. Jeg er fete. Det er klart at Johnny og Onkel P tok liksom alle de hotteste kjendisene, så av og til vi finner andre. Jeg ble så drita på et kjendisparty her om kvelden. Gikk på den verste smellen da jeg møtte den feteste fotomodellen. Men som jeg sleit, det er ikke greit å sjekke Julie Ege. Så jeg ble sittende sammen med han som tegner lappen i VG. Jeg tenkte dette party står jo som det nye nye. For jeg snakker med han som spiller piano, du skal høre mye. Jeg tenkte dette er så fett at alle chicks har tørne. For jeg så Ragnar Otnes chille på en stol i hjørnet. Og innom døra ser jeg, der kommer han film fra Urix inn. Mens Einar Lunde sitter og koser seg med kaffen sin. Jeg tenkte vi trenger å henge på byen med folk som Halle Berry. Det er fedre å se at Ragnar Seltun fjørte av Tarzan Sherry. Altså, det som gjelder i hiphop er jo å lage remixer av gamle hits. Ja, tiende da så gjorde vi med Jan Eggum og da vi gjorde med De Lillos. Ja, vi ville jo også gjøre det med De Lillos, men det ville ikke de. Så derfor ringte vi han der lossende tenger. Har en drøm om å røyke meg skikkelig dritfjern. Har en drøm om å gå på byen og være helt gæren. Har en drøm om å mekke den kekeste hitten. Røyke den feteste skitten, for kanskje er den heteste favoritten. Har en drøm om å gå på kjendisfest med gratis drikke. Har en drøm om å sjekke deg heftig så du begynner å vrikke. For jeg får ikke kicka, bare se det blikket, det er saken. Så vis meg titsa, bitch, jeg drømmer om å se deg naken. Har en drøm om å komme hjem. Ja, ja. Har en drøm om å høre.
selv. Vi hører til. Har en drøm om å komme hjem. Komme hjem og få på feite. Har en drøm om å høre til. Ja, ja. Ja. Du, ja. By, ja. Du, har du lest noen av de filosofibøkene til Jarle Næss, eller? Ja, jeg har lest et par stykker, faktisk. Det er veldig interessant. Jeg har møtt den, jeg. Nei, har du det? Ja, ja. Yes, han har sagt mye klokt, da. Ja, ja, han sa mye. Ja, hvor gammel er han nå? Han er 95 år. 95 år? 95 år ung. Ja, han begynner vel å bli litt surret, da. Nei, nei, nei. Han er fortsatt like klar, han. Du har møtt mange store personligheter. Ja. Her kan du bare rulle i vei! Arne Næss, en av Norges største filosofer. Og til tross for sine 95 år, har han fortsatt en leken sjel. Folk ruller for lite i hverdagen. Altså, det er jo så viktig å leke. Rambush! Ramblam! Den så du ikke komme. Morsomt. Livet er fullt av overraskelser. Det er lekent, Arne Næss. Det er jo en del av deg, lekenheten. Nå skal jeg opp og skli på den sklien der. Du skal ikke bruke trappa, Arne? Trapp deg. Jeg velger alltid største motstandsvei. Et glødende samfunnsengasjement har vært en rød tråd i Arne Næss lange liv. Men ytre sett er det lekenheten og vitaliteten som er selve kjennetegnet på denne fritenkeren. Kan vi begynne på intervjuet snart? Ingenting er forhold til Himalaya. Altså, man må tenke kreativt. Man skal ikke tenke i vanlige mønstre. Jeg sier sitt på bordet og spis av sofaen. Tapetser gulvet og legg parkett på veggen. Først da kan du se hvor lykkelig du blir. Ikke sant, Timotei? Timotei er Arnes trofaste kosegris og følgesvenn. Han sier aldri nei til den livsglade filosofens lekende påfunn. Og du passer på grisestumpen din, det er veldig vått da. Ja, ja. Er det godt? Jeg vet du liker det. Husk! Er du ute og går? Ja. Ja, jeg stopper opp da, for faen. Har du lyst til å hilse på Timotei? Selv i muntre møter med det vanlige mennesket passer Arne på å dele ut små hverdagsfilosofiske perler. Husk at i forgårs var jeg over i morgen i dag. Ja, det vet jeg jo. Det vet alle. Ja, ja, du vet jo alt, du. Jævla tispe. Arne, jeg vil ikke anbefale deg at du gjør det, hvis vi kan ta den. Dette. Det var ordentlig gøy. Ta den, hjelpe deg opp. Det er så gøy å leke. Men nå må jeg ha meg en joint. Nei, dette orker jeg ikke lenger. Byt over, da. Jeg går og sjekker om det er noe post eller noe sånt. Ok. Yes. Tor Husa, hva gjør du her? Altså, det var delet et reklame. Yes. Trenger du å drive med det du har? Ja, klarbanen. Altså, alle idrettsutøvere driver med reklame, ikke sant? Altså, David Beckham, for eksempel, han tjener dobbelt så mye på reklame som jeg gjør på fotball. Men da er det jo mer sånn at han stiller opp for reklame. Eller det er jeg jo. Altså, jeg stiller opp, får reklamen og deler den ut. Så jeg tipper på røkte kjøttpølse på Rimi. Sikkelig billig. Okay. Men du, må du sykle videre med en gang, eller? Ja, egentlig. Og hvordan er ja, det? Ja, kanskje du har lyst til å bli her litt? Ja, da må du kompensere for den tappte reklameinntekten min, altså. Ja, det blir vel 60 kroner eller noe sånt, det? Ja, knapt nok det. Ok, men du, vet du hva? Jeg vil at du skal hilse på en veldig god venn av meg. Aha. Nemlig Harald Heide Steen, for han driver med noe veldig, veldig rart nå i snekkerboden sin. Jeg har han inne i busken der, da. Ja, ja, velkommen skal du være til min lille snekker...
Snikkesprikk, hadde jeg sagt. Det var ikke dum. Hei, herre Sten, hva er det du gjør for noe i dag? Ja, så gjør og gjør, altså. Grunnen til at jeg er nede i dette hølet, det er fordi at gullen har jagt meg ned hit. Hun vil at det skal snekke sånn der fuglekasse. Gjøk og sissik og trost og lommelerke kan ha et sted å sitte og kvitter og dritte. Uansett, vi må finne fram utstyret, som brudgommen sa. Hohoho, haha! Hvor lagt den hammeren, da? Det var ikke grunnen, det var ikke satsningen, det var det. Nei, det var ikke det. Hallo! Der var det, ja. Se der. Hohoho, haha! Det var som de snekker, så er det viktig med presisjon. Du må treffe både rett på punktet. Det hammeren din som brudet sa. Hohoho, haha! Nei, men fra spøk til halvor, det... Altså, humor, det er jo på en måte det er noe snekring. Altså, man må jo snekre sammen en show. Men scenen du står på, ofte laget av tre. Gjerne proffesnekere. Og hamrer inn sluttpoeng. Nei, nå skal vi ha kaffe og kjeks! Nei, svarte helg! Han vik fra meg! Æsj, jeg sitter fast. Åh, nå skal jeg bli godt med kaffe. Du vet hva du sier. Kaffe er det beste man kan få med buksa på. Nei, nå tar jeg meg en kjeks. Skal vi se. Da velger jeg meg Marie. Æsj, så svarte grønne! Hva er det med den her? Jeg vil gå med bygg på den her. 1969. Det er jo den der kjeksen jeg kjøpte da vi gjorde show sammen med Rolf og Juster på Golen der. Svarte helvete. Sånn er det ferdig. Da ser det bra ut. På alle baurekanter. Det er ikke så gæren fuglekasse. Oi. Ja, ja. Det kan være fin, da. Det er jo en sånn vippefunksjon. Det er nærmest en dør. For de fuglene som er for feide til å komme inn der, så kan de bare ta disse hoveddøra. Tror hvis du limer den der, så blir den fin igjen. Limer den? Det er ikke dum, du. På med Karlsons. Rett og slett. Gode gamle snifflime. Da limer vi det her. Skal vi se. Evig eis kunne teipet, er det ikke det du sier? Nei, svarte. Da fikk jeg lim på. Ta et tørk. Nei, da har jeg satt seg fast, dere. Men de svarteste sitter jo bom fast, den der, du. Få en faring av, jo. Prøv å... Nei, svarte er åpnet døra, hva, gutt. Koko! Ja, ja, ja. Det ble ikke mye til fuglekasse. Det ble et jævla fint askebeger, da. Ja, han er en skrue. Men du, husk for å snakke om noe som ikke er fullt så sommerlig. Altså, jeg har lagt merke til at det er veldig mye doping nå blant syklister. Hva er ditt forhold til det? Nei, altså, det er hele bransjen, altså. Noen gjør det, de fleste tar sterke avstand fra det. Ja, ikke sant? Jeg må jo bare spørre, da. Har du noen gang drevet med doping? Alle blitt tatt for doping, da. Du har aldri blitt tatt for doping. Så dette er tilbud på jørkaballer på Prix, 1990 for boksen. Ja, ikke sant, ikke sant. Du, jeg må spørre litt mer om den syklingen din når vi er i gang. Altså, for jeg har lagt merke til det, Husavt, at du... Egentlig så er du veldig bra noen ganger. Andre ganger så er du litt dårligere igjen. For eksempel i Tour de France så er du plutselig 10. plass og 62. plass. Altså, hva skjedde i det rittet der? Altså, det som skjedde var at jeg fikk flis i fingeren. I tillegg så fikk jeg sånne der lilla stæler, altså, for at jeg fikk sånne der lilla siden det bare gikk i liksom lilla og grønt og opp. Det var helt for jævlig, altså. Ja, det høres jo fryktelig ut. Hva sa legen? Legen sa at jeg måtte ta med solbrillene. Ok. Du, har du noen ringetone på mobilen? Jeg har noen. Ja. Den er veldig morsomme, faktisk. Har du det? Ja. Du, nå skal du få møte to av de som lager de ringetonene. Er de altså inne i busken der, da? Mamba Ringtones, det startet vel egentlig som en norskbille, det. Ja, vi var på party og merket at morsomme ringetoner, det var blitt en trend blant folk. Ja, men vi synes jo da at de ringetonene som folk synes var kule, det synes vi rett og slett var ganske kjipe. Ja, så vi bestemte oss for at vi skulle lage de sykeste, mest crazy telefongangsene. Nytt fra Mamba! Overrask vennene dine med denne crazy skotten! Send skottetulling til 1221! Eller hva med denne griske jøden? Send grådig til 1221! Le deg fillete av denne deprimerte sigøyneren! Send sutrepetter til 1221! Altså, av en eller annen merkelig grunn så selger vi flest ringetoner hvis vi annonserer på TV3 kl. 16 om natta. Ja, folk kjøper jo mye ringetoner hele tiden. Det betyr at vi hele tiden må komme opp med nye ideer. Ja, bare på alerten. På alerten. Vi trenger nye ideer. Crazy dyr, kom igjen, skjut. Jeg har tenkt litt på papegøye. Papegøye, det er ikke crazy dyr. Kom igjen, vær så god, skjut. Nytt dyr. Lemmen. Lemmen, det er bra, det merker jeg. Det liker jeg. Hvor skal lemmen være? Lemmen på disco. Lemmen på disco? Hva er det du driver med? Nytt fra Mamba!
Få spontan lattekrampe av denne hunden i kjøttkverna. Send kjøttdeig til 1221. Få bakoversveis av denne kåte bananen. Send karamba til 1221. Ville du klippe deg hos denne crazy frisørlemmen? Send heisveis til 1221. Så du må bare innrømme at innimellom så går vi på en kreativ smell. Det blir bare helt wasted. Vi mekker jo tross alt 600 nye ringetoner hver dag. Og det er sånn at for å få nye ideer så er vi nødt til å gjøre som kunstnere flest. Når vi bruker ting som er løst basert på våre egne liv. Hva med dette hespetre av en ekskone? De dumme mobiltjenestene du lager, de kommer aldri til å fungere. Send Randi til 1221. Eller hva med denne 35 år gamle mannen som sjekker opp unge jenter? Du lover at du er 16. Du lover at du er 16. Send Slibri til 1221. Eller kunne du tenke deg en date med denne irriterende voiceoveren? Ring 9188-8726 og spør etter Håvard. Så røyker på en hessens punktering, og så trodde jeg at havrøpet var det klibra, ikke sant? Jeg liker ikke klibra engang, så jeg hadde hatt med å bryte hele ritten, så det var bare helt håpløst. Akkurat. Men Hushov, tilbake til Tour de France igjen. Altså, jeg må jo bare spørre deg da, altså, 12. plass, 28. plass og sånn, altså, det er jo ikke kjempebra. Ja, tvert imot, altså, jeg er stolt av det greiene der. Hva mener du? Nei, altså, jeg anerkjenner ikke Tour de France som et ritt engang. Altså, hvis jeg skal være nødt til å sykle 21 dager i strekk for sånn en kronglete vei med tusenvis oppoverbakker bare for å komme fra London til Paris, da tar jeg hele fly, altså. Ok. Men du, har du kanskje noen koselige sommertips til unge syklister som kanskje drømmer om det samme som deg? Ja, skal jeg ta deg inn i busken der, eller? Ja, noen gode tips. Ja, da vil jeg bare si lykke til. Altså, hvis du får til halvparten av det jeg har fått til, da har du flaks, altså. Ok. Lykke til deg også med reklameutdelingen, da. Ja, det trenger jeg ikke. Faen. Dag Solstad, du har jo gitt ut en mengde bøker, og du er kjent som en av Norges mest anerkjente forfattere. Nei, det er jeg ikke. Nei, det er helt feil. Det er veldig godt skrevet, men det er ikke stor litteratur. For meg så har det alltid vært en pinefull affære å bo i et land som er drevet på slikt infantilt og egosentrisk vis. Noen ynder å kalle dette landet Norge. Jeg kaller det bare patetisk, konsekvent. Ja, for du har jo ikke så veldig sans for Norge, og derfor flyttet du også hit til Berlin for noen år siden. Ja, og det var nærmest for å tydeliggjøre poenget. For Berlin er jo den jævligste byen i verden, men er tross alt bedre enn Norge. Ja. Den vakre, intelligente og prisbelønte forfatteren, opprinnelig født og oppvokst i Norge, gikk ut av leiligheten sin i Berlin. Han spaserte nedover gaten fra leiligheten til kiosken, og studerte kasusene som hilste ham på veien. Jeg har jo bodd i Berlin i 7 år nå, og jeg må innrømme at jeg har jo ikke et ben i kroppen som har noe til overs for noen her. Og jeg forakter dem faktisk så høyt at jeg ikke engang gidder å lære meg språket. Bare selve konseptet i at jeg skulle lære meg et annet lands språk, det ser jeg på som vanvittig bakstreversk. Entschuldigung, Sie dürfen hier nicht rauchen. Ja, jeg har det fint, det. Ja, jeg skal ha en pakke røyk uten filter og fyrstykker. Wie bitte? Røyk. Røyken. Herregud. Simple menneske. Påfør meg angst. Hva irriterer Dag Solstad? Alt. Alt irriterer meg. Og det som irriterer meg ekstra mye, det er at bøkene mine blir beskyldt for å være selvbiografiske. For det er det ikke. Overhovedet ikke. Bak disken sto et forfyllet og simpelt kvinnemenneske. Så fullt av paranoia og selvtilfredshet at de ikke engang maktet å snakke et språk så forfatteren kunne forstå. Gi meg 2 tyvepakninger, sa forfatteren høflig. Kvinnen mumlet noe kaudervelsk tilbake. Du oppleves jo som relativt nevrotisk og angstfylt. Er det noe du har hatt bruk for som forfatter? Det er klart at angst og paranoia er jo noe av det som driver karakterene mine. Men det er jo ikke nødvendigvis noe jeg kjenner meg igjen i. Det er jo mer medieskapt. Hva er det? Det er en mikrofon. Jeg driver til å
Driver du og tar opp det jeg sier? Er det sånn skjult mikrofon? Altså, dette er et intervju. Altså, den mikrofonen er helt tydelig. Den er jo ikke skjult. Men jeg er jo ikke sikker at det er det som er skjult. Dette intervjuet er herved over. Ok, takk for intervjuet da, Hans Olstad. Ja, det nekter jeg svar på. Pappa? Si, senor! Er du helt gæren, eller? Nei, pappa er ikke blitt gæren. Han har bare fått med seg at nå er det helsprø meksikanske dager på Jernia. Hva med noen eksotiske tacoskruer? Fajita-pris? 199 kroner. Vi har ellevillig tilbud på ponchodrill, salsa gressklipper og sombrero-spade. Nå skjønner jeg hvorfor det oppfører seg så veldig merkelig, pappa. Si, senor! Arriva! Velg selv om du vil betale med kroner eller pesetas. Du kan ikke betale med pesetas. Aya caramba! På Jernia. Anders, bare gi deg med den kubben. Du, vi har jo tross alt holdt på med den i flere uker allerede. Ja, ok da. Du, vi skal ikke lære litt om filosofi da. Jo, vi kan lære litt av NRKs nye filosofiprogram. Åh, da hopper jeg deg med Petter Skjerven, for han gjør det så moro å lære. Helt enig. Og det er klassisk Petter Skjerven-stil, med kjappe overganger og fancy grafikk som gjør det mye morsommere å lære. Ja, også så gøy som det er å se på da. Ikke sant? Velkommen til Typisk Filosofisk. I kveld skal vi lære litt om hva filosofi egentlig er. Hvor kommer vi fra, og hvor skal vi? Og da er det bare å riste i gang, som brødet sa før det ble brent. Tema for kveldens sending er jo veldig eksistensialistisk. Og derfor har jeg med meg en ekspert, nemlig deg, filosofiprofessor Finn Hagen. Og Hagen, hvorfor sitter vi egentlig oppe i dette treet? Ja, så jeg vet ikke, jeg foreslår å ta dette på kontoret mitt, men... Veldig interessant. For jeg har nemlig en teori, og det er at eple ikke faller langt fra stammen. Eple. Hvor kommer det fra? Og hvor mange selges i løpet av en dag? Grønnsakshandler og innvandreralibi, Addi Hansen. Jeg vet ikke. Kanskje give or take 1000 stykker? 1000 stykker, ja. Interessant. Velkommen til Tallords 2007. Jeg er Petter Skjerven, og jeg er stolt over å kunne lese de tre morsomte tallene i hele universet. Vi starter med plass nummer 3. 28. 28 der altså. På plass nummer 2, en liten frekass. 14. Og på første plass, over verdens eller universets morsomste tall, finner vi, ikke overraskende, 316. Men tilbake til deg, Finn Hagen. Hvorfor er egentlig 316 så utrolig morsomt? Unnskyld, hvem var det som sa noe nå? Det er meg, Petter Fisken. Hvem da? Jeg kommer fra havet nå, for vi kommer jo alle fra havet, ikke sant? Jeg skjønner ikke hva du prater om igjen da. Du kjenner sikkert til konseptet Big Bang, starten på det hele. En stor eksplosjon ga grunnlag for galakser, solsystemer og planeten Jorden. På Jorden var det spesielle forhold som ga grunnlag for livet, og plutselig kunne vi gå, snakke og til og med høre på iPod. Snedig, ikke sant? Nå er det litt enkelt fremstilt, da, men det har vært litt mer snedig. Ingen har noen gang likt kjedelige mennesker. I neste program skal vi snakke om hvorfor fisken har gjeller og ikke lunger, hvorfor mennesket har lunger og ikke gjeller, og hvorfor lunger er forbeholdt menneskene og ikke dyrene. Følg med! Her var det mye rart. Men inni der så var det noe som ikke var fullt så sommerkoselig, synes jeg, Rønning. Å ja, du tenker på da jeg plutselig lå rett ut og hadde veldig, veldig vondt. Ja, for jeg brakk faktisk beinet jeg under den innspillingen. Hva de driver nå er en liten bakoverfilm. En liten sånn vrikkefoten-film. Faen i helvete. Det er jo egentlig ikke så trivelig. Men når jeg gjør det, så blir det litt artig allikevel. Uffa meg. Ja, det var jammen litt av en opptaksdag. Ja, men du kan ikke vi heller se på den nye videoen til Marit Larsen som jeg har fått da? For, jo. Ja, for hun synes jeg er veldig, veldig søt. Og så er hun jo veldig, veldig sjalu. Absolutt.
Og nå har hun kommet ut med en ny video også. Yes. Som aldri har vært vist før. Er hun sjalu der også, eller? Ja, litt kanskje. Ja. Det er noe av det koseligste jeg tror jeg har hørt i hele mitt liv. Helt enig, altså. Ja. Du, oi, så hyggelig at du stakk innom denne uken. Du, kom gjerne innom neste uke også. Ja, for da kommer Dag Solstad faktisk hit. Ja, og så skal vi kose oss med glade toner fra både dansebanen og skuter. Åh, det blir trivelig. Og koselig. Ja, og koselig. Ja, da var det fiksa. Ja. Skal vi ta en kaffe, eller? Ja, kan vi ikke gjøre det? Det hadde vært trivelig. Ja, og koselig. Og koselig, ja. Ikke sant? Ja. Ah.